til vår nye spalte. Yes. Frokostpraten. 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 Dette her er en spalte vi skal ha en gang i uken. Der vi rett og slett bare skravler om ting som skal skje, om ting som har skjedd, om ting som kanskje irriterer oss, ting som gjør oss glad. Kanskje vi til og med har en sponsor med. I dag er det AXA som er sponsoren av denne frokostpraten. Vi har nemlig fått tilsendt noe helt nytt, Dennis. Granola. Simply great. Dette er altså uten tilsatt sukker en utrolig god frokostblanding. Ok. Med litt sånn forskjellige deilige saker. Både hazelnut og cashew i denne her. 70% fullkorn, kjempebra. Og i denne har vi da blåbær, dadler og kardemomme. Denne gleder jeg meg til å smake. Da er det altså en liten frokostprat, rett og slett. Vi prater litt over frokostbordet, spiser litt. Kose oss litt. Skal trekke en vinner. Det skal vi også gjøre i dag. Ja. Hvis vi har konkurranser, så vil altså vinnerne av konkurransene på frokostpraten. De får oss i frokostpraten. Ja. Sånn. Dette er sunt, sa. Skjønner du at det smaker bolle? Ja, bare smaker bolle. Det er kardemomme i denne her, så det smaker rett og slett hvetebolle. Så dette her er jo fantastisk. Ganske nice, faktisk. Har ikke det godt? Ok, Dennis. Hvordan har det gått den siste tiden? Har du det bra? Ja, men jeg føler jeg glemmer så mye for tiden. At jeg glemmer liksom hva jeg har gjort. Vi var i bryllup! Vi ja, var i bryllup. Det var med. Fast om det. Klart vi glemte den. Det var gøy. Den siste tiden, det har jo egentlig akkurat blitt en ny uke, føler vi. Vi var i bryllup i Nittedal kirke på lørdag. Det var utrolig fint. Ja, det var hyggelig. Veldig kaldt. Man må jo aldri gifte seg midt på vinteren. Veldig kaldt. Det er vel krise. Men fy flate, det er vakkert med vinterbryllup, altså. Og det blir jo litt sånn, det blir litt sånn ekstra glad den dagen. Det er litt ekstra forelsket og kjærligheten. Og så den siste tiden, herregud, hva har skjedd siden sist, Dennis? Jeg føler liksom egentlig at vi har vært ute og reist, og det har vi ikke. Vært i Bergen. Det er det vi har gjort. Det er derfor jeg føler vi har vært ute og reist. Vi var faktisk i Bergen. Og grunnen til at vi var i Bergen var fordi at jeg skulle holde et lite foredrag på BI foran 400 jenter. Og det er jo selvfølgelig en stor ære å få lov til å prate om blogging og kroppspress. Det ble på en måte hoveddelen av mitt ganske lange foredrag. Dennis filmet selvfølgelig hele foredraget. Vi tenkte altså å dele en bitte liten snutt med dere nå, som ble avslutningen på dette foredraget. Så kan dere ta en liten titt. Håper dere liker det. Dagens utfordring. Jeg har en liten sånn her oppgave til dere. For dette her du ofte sier til deg selv i speilet, du er så jævlig stygg og feit og ekkel og valken din, du er så drit, sant? Hvor mange av oss sier ikke dette selv, liksom om våren bare, for faen. Fy faen, du er stygg. Æsj, feit er du. Du har stor nese, og du har ingen av former, og du er bare ekkel. Fysj og fy. Er det noe vi sier til venninne våre? Er det det? Sier man det til venninne? Beste venninne? Du er så stygg. Du er så feit. Gjør man det? Nei. Fy faen, du er feit. Sykt ting å si til venninne, hæ? Den nesen, den er not hashtag on fleek. Du er stygg, ass. Nei, du sier ikke det til din beste venninne, eller til noen du kjenner over hodet. Og da skal ikke du si det til deg selv heller. Hva var det jeg sa da? Du skal ikke si det til deg selv heller. Hva er det jeg mente å si? Det er litt annet, du prøver å bli din egen beste venn. Du er så jævlig feit. Du er så feit. Du er så feit. Feit, stygg, ekkel. Folkens, som jeg faktisk sa, på slutten av dette foredraget. Det handler litt om å bli sin egen beste venn. Nå vet jo dere hvor jeg står i denne kampen mot kroppspress. Men det handler om å bli litt snillere med oss selv, rett og slett. Ja. For jeg tror vi alle sammen kan kjenne oss igjen i at man snakker stygt til seg selv i speilet. Dette her trynet som møter deg hver morgen da, når du står der i speilet. Man er på en måte ikke akkurat så veldig hyggelig. Det er sånn, åh, så bleik, og du er så ekkel. Åh, du skulle gjort sånn, og du skulle sett sånn ut. Slutt å si det. Slutt å si det. Begynn å si. Hva skal du si til deg selv i morgen, Dennis? Kanskje bare det kjekt. Men ha litt show on! Nei. Utover det er noen andre gøye planer fremover. Vi har hatt det bra. Ja. Ja. Jeg skal til Kistavanger neste helg. Men neste helg etter der med Kong Halvor. Skal du? Ja. Det visste jeg ikke engang. Nei, jeg fant det ut her for 10 minutter siden. Oi, hva skjer? Han skal til Stavanger, og så spurte han, men jeg skal til Stavanger. Jeg må til Stavanger nå. Fordi? Jeg må hente nye sprøyter. Dennis bruker jo ikke den der sprøyter. Ja. Humira heter det. For du har en magesykdom. Ja. Så jeg skyter meg selv i magen hver andre fredag.
Og nå har jeg bare en igjen, så det betyr at jeg må til Stavanger hente nye sprøyter. Jeg må hjem til Stavanger for å levere gave til juni til CF og Elin. Siden hun hadde bursdag nå i helga. Du ble 2 år gammel. Og jeg var i bryllup, så jeg kunne ikke komme dessverre. Ja, og så kan Halvor, og det er det. Så kjør. Hva skal dere da? Kjør det opp? Kjør det opp. Har det show liksom? Er det det som er poenget? Ja, vi viser en Stavanger. Og så folkens, skal vi faktisk en annen ting også. Om en liten måned. Hvor skal vi da? Tokyo. Vi skal til Tokyo! Herregud! Jeg gleder meg sånn. Jeg vet at jeg er personen. Jeg er sikkert den personen i hele Norge som klager mest på været. Jeg klager faktisk litt mer om deg. Ja, du gjør faktisk det. Ja. Men vi tar det til oss. Det er kjipt å høre på folk som klager. Men altså, vet du hva? Mars er jo egentlig en vårmåned, ikke det? Og vi har alle, eller det er i hvert fall inngangen til vår da. Og vi har aldri hatt en like kald første våruke. Den er piffingen din. Siden 1987, bare sier jeg. Oi, det er jeg som har vært på research-knappen i hvert fall, hæ? Dette var toppsak i nyheten her forleden, Dennis. Wow. Og det gjør meg superdeppa. Sorry to say, det finnes ikke et snev av livsgnist igjen. Vi ser ut av vinduet, det snør mer og mer og mer. Det er glatt, det er jævlig. Og vet du hva? Jeg har sjekket værmeldingen for de neste 10 dagene. Det blir ikke bedre. Det er meldt mer snø. Nei. Jo. Nei. Mer kuldegrader. Nei. Jo. 3 dager. Nei. De neste 10 dagene. Det går ikke. Det går ikke skal det snø mer. Og vi orker det bare ikke. Og hadde jeg hatt en konto full av penger, så hadde vi dratt til Hawaii eller noe. Og det får meg til å tenke litt på det året vi var på Hawaii. Det var slutten av februar, inngangen til mars. Det var det faktisk. Det var det faktisk. Fordi jeg ser rødt som dere 5 år siden, siden på Facebook. Så ser jeg at jeg har lagt masse sånn filmer og bilder fra Hawaii der, eller? Bader med skildpadder og sånn. For 4 år siden, så var vi på Hawaii. Mm. Det er et fantastisk sted, bare sier jeg. Mm. Ellers har det skjedd mye gøy i bloggverden. Det som faktisk er ganske stas. Dere har kanskje fått med dere at denne her kampen mot kroppspasset, vi er flere store, sterke stemmer, som motstemmer, for å si det sånn. Som da har klart å få oppmerksomhet fra selveste barne- og ungdomsminister. Dette her engasjementet vårt har nådd politikken. Og det er flott. Så i morgen, kvinnedagen, 8. mars, folkens, blir det debatt. Det er alltid fingeren. Da blir det debatt. Ok. Det blir debatt, Dennis. Mellom forskjellige profiler. Vi har jo da prøvd å få fatt i noen av verstingene. Men de stiller veldig kjort. De stiller kjort. Nei, de stiller aldri opp. Og det viser jo egentlig bare hvor stort problemet er, fordi at da tar man virkelig ikke ansvar. Ansvarsforskrivelsen bare fortsetter. Det er ikke bra. Men uansett, i morgen blir det altså 2 debatter. Både hos Barne- og likestillingsdepartementet. Very, very exciting. Exciting. Da skal du være med forresten. Det skal. Da skal du. Det skal filmes. Det som også blir ekstremt spennende, det er at vi faktisk skal i debatt på selveste debatten på NRK. Det er kult. Det er ganske spennende. Skal du da? Jeg skal det. Ulrikke Folk skal det. Bare for å nevne noen. Ja. Det blir superspennende. For dette her, folkens, har blitt et såpass stort problem. Blogging nå er blitt en så stor business. Bloggere, influensere som det nå heter, tjener, og mediebyrå, media generelt, tjener så sinnssykt gode penger på unge jenters, gutters usikkerhet. Så det er i hvert fall flott at ting blir tatt tak i. Hipp hurra for det. Utover det, er det noe annet spennende på agendaen, Dennis? Har du vunnet i lotto i det siste? Jeg vinner aldri noe gøy. Men det er jo kanskje fordi at man ikke spiller lotto. Men vi får solgt ting på Finn da. Det er jo jævlig gode. For hva er planen med det rommet, Dennis? Ja, det er sant. Vi skal få ut kontoret. Det blir veldig, eller det blir ikke brukt. Så vi får ut kontoret. Selv alt. Få alt på. Få det på Finn. Få det på Finn. Og så skal vi få treningsrom. Mm. Dennis har altså klart å grine seg til et treningsrom. Ja. Jeg er selvfølgelig veldig skeptisk på om det rommet kommer til å bli brukt i det hele tatt. Mm. Men han har lovet. Ja, jeg har lovet. Jeg skal 1 time hver dag skal jeg ha på det treningsrommet. For jeg har tid til det. Jeg har tid til sånt. Ja, du har det. Og så jeg er har faktisk tid til sånt. Ja, du er jo medlem på Sats. Men denne der dørstokkmil, den er ekstremt heftig, altså. Og det er mye mennesker og sånn der. Jeg er ikke så fan av mye mennesker. Jeg liker ikke på treningsstudio. Jeg har jo vært støttemedlem så lenge jeg kan huske. Nå har jeg heldigvis meldt meg ut. Men det ble jo aldri brukt å betale liksom 500-600 kroner i måneden for
for å bare være medlem et sted du aldri, er. Det er så bortkastet penger. Ja, det er ganske stort om egentlig. Så det å få inn en tredjemølle, noen vekter og en benk, så er det så kommet langt med det, altså. Men vi må likevel ha plass til en opplås bare med oss til gjestene våre. Vi er jo faktisk folk som får litt overnattingsgjester. Ja. Vi inviterer. Ja, vi gjør faktisk det. Jeg husker før da jeg bodde i Bergen da. Og da hadde jeg et eget rom, og det var jo altså et ekstra rom som var gjesterom, sant? Og alltid sånn nydelig redd opp seng og hei hvor det går da. Men jeg hadde jo ikke en eneste overnattingsgjest, så det ble jo et rom som var veldig godt. Du kunne hatt det som treningsrom. Ja, det ble walk-in closet da. Åja. Men, vi har jo faktisk en del overnatting. Bare i helgen for eksempel, vi har en fantastisk god venninne, Mia, som hun heter. Hun hadde da mistet nøklene sine. Hun var hjemmeløs. Hun var hjemmeløs på et tidspunkt. Ja. Så hun kom hit, fikk da krasje på sofaen. Vi hadde jo da ikke rommet. Det er sikkert mange av de som så det på Snapchat. Kanskje. Ja. Det viste seg at nøklene var her, så det var, det var litt hyggelig. Men sånn som det, hadde vi da hatt et litt mer ryddig rom, nå er det bare kaos der oppe, så hadde hun fått et helt eget rom. Vårt hjem er ditt hjem. Et hjem for oss, et hjem for deg. Hotel Cæsar. Ja. Helt på slutten, så skal vi kåre en vinner. Yes. Vi hadde nemlig en konkurranse her fra liten tid tilbake. Der alle som kommenterte kunne bli med i trekningen av et gavekort på massasje. Det er ikke da Dennis som skal utføre denne massasjen, nei, eller meg for den saks skyld. Nei. Det blir selvfølgelig en massasje på et massasjestudio, heter det? Ja. På et spa i nærheten. Ok, skal vi kåre vinneren da, Dennis? Ok. Og vinneren er... Marte Berntsen! Marte, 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 du får et gavekort på valgfritt spa på en aldri så liten massasje. Så da send oss gjerne en melding på Facebook-pagen vår, så skal vi få ordnet det gavekortet så fort som mulig. Jeg vil bare takke alle de som også kommenterte. Ja, som deltok i konkurransen. Det blir flere konkurranser fremover, så ikke for tvil om dere ikke vant i denne omgang. Ok, Dennis. Det var vel det vi hadde på hjertet i dag. Har vi oppsummert hva som har skjedd, og det som vil skje nå i... Jeg tror det. Ja, ok. Fokuspraten vil komme en gang i uka. Litt sånn... Det er ikke helt hver dag, men den kommer i hvert fall en gang i uka, det kan vi love dere. Vi må på en måte samle opp nok ting å snakke om til fokus. Det er ikke alltid det. Det er ikke alltid, eller det er ganske mye snakk om å bo med sånne som deg da. Sånn som deg også. Jeg kan faktisk si vi har jo et prosjekt her hjemme som går ut på å gjøre litt om, sant? Få en litt nytt stash, få litt sånn bohemsk stil og så videre. Vi kjøpte jo med oss da en hengestol fra Mexico. Ja. Så denne hengestolen, sant? Den må jo på en måte da henges i taket, men ikke hvor som helst i taket. Fordi det er det gipstak. Ja. Hvis du henger noe i gipstak, så ryker det. Det ryker, i hvert fall hvis det er en stol du skal sitte i, det går ikke. Nei. Så jeg har da spurt alle dere fantastiske venner på Snapchat, hvordan kan jeg henge opp en stol i taket, og alle sier du må finne stenderne, gå og kjøp deg en stendermåler. Mm. Det gjorde jeg. Jeg kjøpte denne gule stendermåleren fra Klaas Olsen. Ja, og hvordan vil du si at han... fungerer. Det der er det største dritet jeg noen gang har opplevd. Aldri før har jeg kjøpt noe så unyttig. Noen gang, ever. 249, det var jo billig, så det kan jo ha noe med saken å gjøre da. Men denne her, du skal på en måte føre den langs taket, sant? Til det begynner... Se da! Der piper det! Ja, men det er jo ingenting! Jo, kanskje der? Jo, kanskje der. Ja, uansett da, denne her skal jo da finne standene i taket. Jeg gikk rundt med den i hele taket i går, det peip og det peip. Og bare masse hull rett opp i taket. Så jeg sto med den gigantiske blekken. Jeg skjønner ikke, når jeg sier til deg at kan vi ikke få en som kan det her til å gjøre det? Men du, nei, nei, nei. Får jeg gi deg et halvt glass med røven du, så skal du... igjen der. Jeg vil jo klare det selv. Jeg er jo egentlig ganske handy. Sånn. Ah, okay. Uansett, største drit ever. Ja. Aldri kjøp denne på Klaas Olsson, det kan jeg bare si med en gang. Ok, da fikk vi sagt det vi ville si. Mm. Og så får vi se om det skjer noe denne uka da, som jeg kan fortelle neste uke. Takk for i dag. Takk for i dag. Ha en nydelig dag videre da, folkens. Det går skjønn å si. Vi vet ikke om de har en bra dag. Ha det. Ha det godt. Ha det. Ha det godt. Ha det. Det var frokostpraten det, med Kristin og Dennis. Ha det.